Signe Torp, og jeg skal lese litt fra denne boka. Dronningen drømmer om drager om dagen. Om natten nasker hun druer i hagen. Nissen Nils og naboen Petter satt og nøs i 19 netter. Det satt en gang et troll i et tre. Det telte til 10, så trillet det ned. Det snør på Synnøves øy i øst. Hos søstera til Søren i sør er det høst.